Min kone levde et hemmelig liv som jeg aldri hadde kunnet forestille meg. Mitt navn Christian, jeg 36 år gammel, og jeg ble født i Bergen, omgitt av de iskalde fjordene og de majestetiske fjellene som alltid har virket som om de skjuler hemmeligheter. Jeg vokste opp med troen på ærlighet og åpenhet, verdier som formet meg som mann og senere som ektemann. Jeg hadde aldri forestilt meg at jeg en dag ville lære på den mest smertefulle måten at ikke alt som det ser ut. Jeg møtte Frida en solrik sommerettermiddag på et blomstermarked i sentrum av byen. Hun hadde brunt hår som glitter i solen og et smil som kunne lyse opp et hvert rom. Vi lo, snakket, og det føltes som om sjelene våre kjente hverandre igjen. I løpet av få måneder var vi uatskillelige. Livet virket perfekt. Turer gjennom Bergens gater, båtturer i fjordene, enkle middager med fersk fisk jeg kjøpte på det lokale markedet. Vi giftet oss i en liten kirke ved sjøen, omgitt av venner og familie. Jeg husker at jeg så på Frida den dagen, kledd i hvitt, og tenkte at jeg endelig hadde funnet min livspartner. Følelsen av trygghet og lykke var intens, nesten håndgripelig. Men som jeg oppdaget år senere, trygghet ikke alltid synonymt med sannhet. De første årene av ekteskapet virket alt enkelt. Frida jobbet i en bokhandel i Bergen sentrum, og jeg var ingeniør i et byggefirma som opererte i fjordene og små kystbyer. Om kvelden spiste vi middag sammen, snakket om dagen vår og planla sommerferier. Hver lille gest fra henne fikk meg til å tro at livet vårt var solid og uten hemmeligheter. Det var en kald novemberettermiddag at jeg merket den første sprekken i denne perfekte fasaden. Vi satt i sofaen, jeg leste en arbeidsrapport, og hun bladde på telefonen. Jeg la merke til at Frida raskt blokkerte skjermen hver gang jeg nærmet meg. Jeg spurte tilfeldig hvem hun snakket med, og hun svarte at det var en kollega fra bokhandelen. Svaret virket enkelt, men noe i tonen hennes overbeviste meg ikke. En liten uro begynte å vokse inn i meg, stille og insisterende. De neste dagene la jeg merke til detaljer som tidligere ville gått ubemerket hen. Frida brukte lange perioder utenfor hjemmet, og påsto møte med kunder eller oppgaver i bokhandelen. Jeg så henne smile på telefonen på en måte hun aldri hadde gjort mot meg. Noe i uttrykket hennes var annerledes, nesten skjult. En følelse av at jeg ikke var helt inkludert i livet hennes begynte å tære på hjertet mitt. En kveld fant jeg en konvolutt på kjøkkenbordet. Avsenderen var ukjent, men frimerket indikerte at den kom fra en nærliggende by. Inni lå et kort skrevet med en håndskrift jeg ikke kjente, fylt med kjærlige ord til Frida. Hendene mine skalv, og brystet mitt føltes stramt. Hvem ville sende slike brev til min kone? Hva skjulte hun for meg? Jeg tilbrakte natten våken, reflekterende over hver samtale, hvert smil, hver gest som tidligere hadde virket naturlig. Noe var galt, men jeg ønsket fortsatt å tro at det kanskje bare var et gammelt vennskap eller en misforståelse. Men følelsen av at en del av Frida var usynlig for meg vokste for hvert minutt. Neste morgen så jeg henne gjøre seg klar for å gå ut som om alt var normalt. Hun fortalte om enkle planer, gå til bokhandelen, organisere bøkene, ta seg av butikken. Jeg bare lyttet, men en følelse av hastverk tok over meg. Det var på tide å finne sannheten, uansett hva det kostet. Etter den morgenen følte jeg behov for å observere hvert eneste detalj. Hver gest, hvert ord, hver vane som tidligere virket normal, vekket nå mistanke. Jeg begynte å legge merke til at hun mottok meldinger på merkelige tider, ofte om natten, alltid skjulte telefonen når jeg nærmet meg. Det var noe hun ikke ville at jeg skulle se, noe som ikke hørte til i livet vi hadde forestilt oss sammen. En ettermiddag, mens hun var i bokhandelen, bestemte jeg meg for å undersøke diskret. Jeg åpnet noen e-poster på datamaskinen hennes, lette etter spor, og merket at flere meldinger kom fra ukjente adresser. Kjærlige ord og løfter om møter ble utvekslet med en person kalt Marius. Hver melding brant som et stille bevis på svik. Hjertet mitt slo raskt, men sinnet prøvde å rasjonalisere. Kanskje det bare var et intenst vennskap, kanskje bare en forveksling. De påfølgende ukene ble et stille mareritt. Frida begynte å gå ut mer, med unnskyldninger som arbeidsmøter,
eller leverandørmøter. Hver unnskyldning virket nøye planlagt. En kveld la jeg merke til at hun hadde glemt telefonen på bordet mens hun tok et bad. Varslingen blinket. Jeg savner deg, min kjære. En enkel melding, men ødeleggende. Mottakeren var ikke meg. Livet mitt begynte å dreie seg rundt mistanken. Hvert smil fra Frida virket som en gåte, hver samtale test av ærlighet. Jeg prøvde å opprettholde rutinen, late som ingenting, men inni meg brøt noe sammen hver dag. Følelsen av at jeg ikke kjente kvinnen jeg hadde giftet meg med vokste til uutholdelige nivåer. Så, en fredag morgen, oppdaget jeg noe som endret alt. Frida nevnte tilfeldig at hun måtte reise til en kystby i arbeid, noe med leverandører av håndverk. Reisen virket plausibel, men instinktet mitt skrek at det var noe mer. Jeg begynte å undersøke diskret, prøve å forstå hvor hun egentlig dro og hvem hun møtte. Helgen etter bestemte jeg meg for å følge etter henne. Jeg holdt avstand, blandet meg inn i Bergens travle gater. Jeg så Frida gå inn på en diskret kafé, sette seg med en høy mann med mørkt hår og lett smil. Hendene deres berørte hverandre, en enkel gest, men full av intimitet. Verden min raste sammen på sekunder. Kvinnen jeg trodde jeg kjente hadde en side jeg aldri kunne ha forestilt meg. Fra dette øyeblikket ble virkeligheten et følelsesmessig fengsel. Hver natt uten svar var et mareritt, og hver dag med henne nær meg, men fjern i hemmelighet, tære på sjelen min. Jeg ville konfrontere henne, kreve sannheten, men noe sa meg å vente, samle bevis, ikke handle impulsivt. Mens jeg gikk tilbake hjem, falt Bergens kalde regn på ansiktet mitt, blandet med stille tårer jeg ikke ville innrømme. Jeg visste at denne oppdagelsen bare var begynnelsen. Det var mer Frida skjulte, og jeg måtte finne ut alt før det var for sent. Den kvelden satt jeg alene i stuen, stirret ut vinduet, så fjordene lyse i måneskinnet reflektere på det rolige vannet. Jeg spurte meg selv, hvordan kan noen leve to så forskjellige liv og fortsatt virke helt normal? Svaret syntes å nærme seg, men prisen for å finne det ville bli høy. Dypt inni meg visste jeg allerede at livet jeg kjente med Frida snart ville endres for alltid. Og med hvert hjerteslag vokste spenningen, forberedt på å møte sannheter jeg aldri hadde forestilt meg at jeg måtte stå overfor. I de påfølgende dagene økte min besettelse etter å finne sannheten bare. Jeg visste at jeg ikke lenger kunne ignorere signalene. Frida fortsatte med sitt sjarmerende smil, men hver gest syntes å skjule noe mørkt. Jeg begynte å legge merke til små detaljer, klær hun vanligvis ikke brukte, lappene skjult i vesken, samtaler hun svarte på raskt og la på så snart jeg kom nær. Alt dette bygget puslespill jeg fryktet å fullføre. En natt, mens hun sov, kunne jeg ikke motstå å rote i skuffen på garderoben hennes. Jeg fant flybilletter til norske byer hun aldri hadde nevnt, hotellreservasjoner og bekreftelser på ukjente restauranter. Hvert papir var en del av det livet Frida levde parallelt med vårt. Jeg følte en blanding av sinne, sorg og vantro. Hvordan kunne hun holde alt dette hemmelig, leve et dobbeltliv mens jeg trodde vi bygde en fremtid sammen? Jeg bestemte meg for å konfrontere henne, men ikke direkte. Jeg ville samle solide bevis før jeg sto overfor det jeg visste ville bli en følelsesmessig storm. Jeg begynte å undersøke hennes sosiale medier diskret, analysert bilder, kommentarer og private meldinger. Jeg oppdaget profiler hun brukte under falske navn, deltakende på arrangementer hun aldri nevnte. Det var som om hun hadde en hel verden skjult rett under nesen min. En dag, etter et arbeidsmøte, fulgte jeg Frida til en gammel bygning i Bergen sentrum. Hun gikk inn, og jeg ventet utenfor, observerende. Minutter senere kom en mann ut med henne. De omfavnet hverandre, byttet kompliserte smil, og noe i blikket deres gjennomboret hjertet mitt. Kroppen min skalv av sinne og smerte. Jeg måtte vite hvem denne mannen var, men samtidig fryktet jeg hva jeg ville oppdage. I de påfølgende dagene prøvde jeg å opprettholde en normal rutine, men hvert øyeblikk med Frida ble en stille test. Jeg smilte, snakket om hverdagslige ting, men inni var jeg i krig. Tvil gnagde i sinnet mitt. Hvor mange liv hadde hun?
Hvor mange hemmeligheter hadde hun fortsatt skjult? Følelsen av å bli lurt av noen jeg elsket dypt gjorde meg rastløs, ute av stand til å hvile. Så la en nær venn merke til uro og advarte meg. Christian, du må møte dette direkte. Å finne sannheten er smertefullt, men nødvendig. Ikke lev i skyggen av tvil. Han hadde rett. Jeg måtte konfrontere Frida og hennes løgner, men jeg trengte en plan. Jeg måtte forstå hele omfanget av hennes hemmelige liv før jeg sto ansikt til ansikt med det. Jeg begynte å studere vanene hennes, tidspunktene hun dro ut, stedene hun besøkte og menneskene hun møtte. Hver informasjon var en brikke som fullførte portrettet av en Frida jeg aldri hadde kjent. Følelsen av svik var overveldende. Hvert smil hennes virket nå iscenesatt, hver gest av hengivenhet nøye planlagt. Endelig, en vinternatt, fant jeg noe som endret alt, et håndskrevet brev adressert til henne, med kjærlige ord og hemmelige planer. Det var fra en mann ved navn Henrik. Hjertet mitt hoppet. Hver linje avslørte møter, fortroligheter, øyeblikk som skulle være bare hennes og den personen hun delte dette parallellivet med. Jeg innså at Frida ikke bare hadde bygget et hemmelig liv, men et nett av hemmeligheter som flettet seg inn i min egen eksistens. Fra dette øyeblikket forsto jeg at sannheten ville bli mer ødeleggende enn noen mistanke. Hvert øyeblikk av normalitet vi hadde levd, virket nå som en illusjon. Jeg måtte konfrontere henne, jeg måtte ha svar, selv om det jeg oppdaget kunne ødelegge alt jeg trodde var ekte. Så vokste spenningen. Jeg var på randen av å oppdage at kvinnen jeg elsket hadde en side som ingen, ikke engang jeg, kunne forestille seg. Og når denne sannheten kom frem, ville ingenting være som før. Bergensbitene kunne syntes å speile isen som hadde dannet seg i hjertet mitt. For hver dag vokste angsten. Jeg måtte møte Frida. Jeg bestemte meg for at det ikke skulle være mer stille etterforskning. Det var tid for å konfrontere virkeligheten, uansett hvor smertefull den var. Jeg valgte natt da byen var stille, dekket av et lett lag snø. Da Frida kom hjem, prøvde jeg å holde roen, men stemmen min avslørte spenningen. Frida, vi må snakke. Hun så overrasket på meg, men uten frykt, bare nysgjerrighet. Jeg pustet dypt og holdt brevet fra Henrik jeg hadde funnet dager før. «Who is Henrik?» spurte jeg med fast, men skjelvende stemme. Hvert ord føltes tungt som tonn. Frida stoppet, svelget og så bort. Stillheten fylte rommet, hvert sekund nesten uutholdelig. Til slutt svarte hun med lav stemme, nesten hviskende. «Christian, jeg kan forklare.» Jeg satte meg ned, følte hver fiber i kroppen min spent. Frida begynte å snakke, og jeg la merke til at hvert ord var nøye målt. Hun fortalte at Henrik var en del av livet hun hadde skjult for meg. Møter, fortroligheter, øyeblikk av intimitet som jeg aldri kunne ha forestilt meg. Hjertet mitt hoppet. Hver setning fra henne var som en dolk i tilliten jeg hadde gitt henne. Jeg innså at Frida hadde bygget dobbeltliv ikke bare av lyst på eventyr, men også av et behov hun ikke helt forstod selv. Henrik var ikke bare en elsker, han var noen som fylte tomrom hun følte. Jeg ville skrike, gråte, flykte, men jeg ble sittende, lyttende, prøvde å absorbere hver detalj av sannheten som nå åpnet seg for meg. Mens hun snakket, forstod jeg omfanget av løgnen, hver reise, hvert hemmelige møte, hver melding slettet med omhu. Frida hadde planlagt alt så metodisk at det virket umulig å tro at kvinnen jeg kjente kunne være den samme. Tårer rant nedover ansiktet mitt, ikke bare av smerten fra sviket, men også av sjokket over å oppdage at noen så nær kunne ha en helt ukjent side. Hun ba om unnskyldning, forklarte sine grunner, forsøkte å rettferdiggjøre hvert valg. Men selv om ordene hennes var oppriktige, kunne de ikke utslette sannhetens tyngde. Jeg følte en blanding av sinne, sorg og vantro. Hver gest, hvert smil, hvert øyeblikk vi hadde delt, syntes nå farget av bedrag. Tilliten jeg hadde gitt henne var revet i stykker. Og så endret noe seg inni meg. Jeg forstod at smerten ikke bare var min, den var også hennes. Frida var sårbar, redd for å miste alt, min kjærlighet, livet vårt sammen, familien vår.
Jeg følte at til tross for alt, var det fortsatt et bånd som bandt oss sammen. Men jeg måtte ta en beslutning, tilgi eller avslutte alt. Beslutningen ville ikke komme lett. Hver søvnløse natt, hver obsessiv tanke om hennes hemmelige liv, førte meg til et bristepunkt. Jeg visste at hvis jeg valgte å tilgi, ville det være en smertefull vei, full av tvil og ar. Hvis jeg valgte å gå, ville jeg miste år med delt liv, minner, øyeblikk som aldri kunne gjenvinnes. I det øyeblikket innså jeg at sannheten hadde en ubestridelig tyngde, og møte virkeligheten var smertefullt, men nødvendig. Det som kom videre ville avhenge av vår evne til å konfrontere hemmeligheter, møte løgner og avgjøre om kjærligheten var sterkere enn sviket. Den kalde natteluften strømmet inn gjennom det åpne vinduet, og jeg pustet dypt. Jeg visste at veien fremover ville være usikker, men én ting var klart, ingenting kunne fortsette som før. Livet jeg kjente hadde forandret seg for alltid. Dagene som fulgte, var en blanding av spenning og stillhet. Hvert blikk vi utvekslet var en ufortalt historie, hvert ord syntes nøye kalkulert. Jeg visste at jeg ikke kunne fortsette slik. Hennes hemmelige liv hadde blitt en permanent skygge i vårt hjem, og jeg måtte konfrontere hva jeg virkelig følte. Jeg bestemte meg for å ta en endelig beslutning. Vi satte oss i stuen, peisen tent og kastet et varmt lys på våre bleke ansikter i bergenskulde. Jeg så Frida i øynene og sa, jeg må vite alt. Ingen halve sannheter. Hvem er du når jeg ikke ser på? Hun svelget og pustet dypt. For første gang var det ingen maske, bare en sårbar kvinne foran mannen hun elsket og samtidig hadde lurt. Frida begynte å avsløre de mest intime detaljene i sitt parallelle liv, hemmelige møter, dype samtaler, øyeblikk hun delte kun med Henrik. Hvert ord var som et slag i magen. Hjertet mitt slo raskt, men samtidig oppstod en merkelig klarhet. Jeg forsto at kjærligheten hun følte for meg fortsatt eksisterte, men det var et behov hun ikke kunne ignorere, noe som hadde konsumert henne stille. Så kom det vanskeligste øyeblikket, bønn om tilgivelse. Hun nærmet seg, tårer i øynene, skjelvende hender, og sa, «Christian, jeg vet at jeg har såret deg dypt. Jeg ønsket aldri at det skulle være slik, men jeg kunne ikke skjule mitt sanne jeg. Vær så snill, si at det fortsatt er en sjanse.» Hele kroppen min følte vekten av disse ordene. Jeg kunne føle oppriktigheten, men også smerten hun hadde forårsaket. Jeg var stille, reflekterte over år med delte minner, reiser, latter, øyeblikk som nå virket farget av hemmeligheter. Jeg forstod at livet ikke var perfekt, at alle bærer skygger og feil valg. Tilgivelse betydde ikke å glemme, men å anerkjenne hennes menneskelighet, og min egen evne til å gå videre, selv med arr. Jeg pustet dypt og sa, Frida, vi kan prøve. Men det må være annerledes. Ingen hemmeligheter. Ingen løgner. Hvis vi vil bygge opp det vi hadde, må det være basert på sannhet, åpenhet og tillit. Hun nikket, tårer strømmet nedover ansiktet, lettelse og frykt blandet i øynene hennes. I dagene som fulgte begynte vi å gjenoppbygge livet vårt. Lange samtaler, parterapi, små handlinger som styrket forbindelsen vår. Hvert steg var vanskelig, men også frigjørende. Jeg innså at å møte sviket og Frides hemmelige liv ikke ødela oss, det lærte oss viktigheten av kommunikasjon og sannhet. Når jeg ser mot fremtiden, vet jeg at veien vil være full av utfordringer. Men jeg vet også at det er en reell sjanse for å gjenoppbygge kjærligheten vår, nå basert på en dypere forståelse, ikke bare av hvem vi var, men av hva vi var villige til å møte sammen. Og du, hvis du var i min situasjon, ville du kunne tilgi noen som hadde levd et helt liv i hemmelighet? Del din mening i kommentarene, for din refleksjon kan hjelpe andre som møter kompliserte forhold. For å følge flere spennende historier, fulle av vendinger og livsleksjoner, ikke glem å abonnere på kanalen, aktiver varslingene slik at du ikke går glipp av noen episoder, og legg igjen en like for å støtte arbeidet vårt.